For 5000 kvisete pubertetstroll er påske synonymt med søvnløse døgn i vikingskipet på Hamar. Ikke på skøyter, men på ræva foran datamaskinen. Vår trendreporter Bodil dro til vikingskipet for å lære seg noen datatriks og gi den svette gjengen noen hygienetips. Kalabais, folkens. Spenn dere fast, for i dag går reisen til nerdeplaneten. Hva driver du med her? Jeg laster ned filmer og musikk og spiller spill. Har du lastet ned det bildet av Rune Rudberg? Ja, det har jeg ikke, men jeg har sett det. Det har jeg. Men det var jeg som knipsa det. Den gutten er skikkelig fotogen. Ja. Nå går denne nerdefilmen helt bananas. Det er helt vild. Hva heter du? Jeg heter Thomas. Du er jo skikkelig kul. Ja, håper jeg det. Merket du hva jeg gjorde nå? Nei. Jeg brukte det som kalles ironi. Nå er det denne, nå vet du. Det er grunnt i øyet, som de sier. Tusen takk skal du ha. Ha det bra. Jeg lager meg løyfe, altså bare sitter rett. Hei, hei. Jeg heter Bodil, og du heter? Jeg heter Stine. Kara er så desperate. Jeg ville strupa igjen den soveposen min godt i natt hvis jeg var der. Det går fint. Så jeg har en kjæreste, så det... Du må passe på høna di, Hannefar. Jeg møtte en fyr på internett forrige uke. Vil du se ham? Ja. Jeg har med bildet. Ja. Ja, hallo. Trivelig kar. Jeg får se noe om det blir noe mer da, hvis jeg gidder. Nå står jeg med en fyr som ligner på han der i lille tassen Ringenes herre. Du har dyrket frem de sureste sokkene i hele vikingskipet. Du er vinner av Gullsokken 2007. Gratulerer! Nå må vi runde av, for nå skal DVD-jon og jeg sove litt. Natti, natti!